Da skal vi til Østfold igjen, og da det Katrine Hestø Hansen. Vær så god, Katrine. Landsmøte. Nå det vanlige folk sin tur. Og vanlige folk, de lever livene sine i kommuner. De går på skole i kommuner, bruker barnevernet i kommuner, og mottar helse- og omsorgstjenester i kommuner. Men fordi kommunene våre har ulike forutsetninger, så det med på å øke forskjellene mellom oss. Og hva kan det komme av at vi som nasjon ikke lykkes i arbeidet med å utjevne sosiale forskjeller? Kan en del av forklaringen være at bevilgningene som skal møte utfordringene i tilstrekkelig grad ikke når frem dit hvor behovene er størst? Dit hvor mulighetene til å skape endring er størst? Landsmøtet, i dag det et misforhold mellom hvilke utfordringer kommunene har og ressursene vi får tildelt til å løse dem. Det gjør at mange kommuner tvinges inn i onde sirkler. Det skapes nye tapere, lavere sysselsetting, økte forskjeller og stadig mindre skatteinntekter til kommunene, som paradoksalt nok skal levere stadig flere velferdstjenester og stadig mindre penger. Det går ikke ihop. Dagens inntektssystem for kommunene bidrar til å reprodusere sosiale ulikheter. Og hvis vårt parti mener noe med at alle skal få like muligheter, så må vi ta tak i ulikheten i kommunenes forutsetninger. En løsning kan være en tilskuddsordning for kommuner som etter skattekompensasjon har lavere skatteinntekter enn gjennomsnittet. En slik ordning vil gjøre oss likere, uten at det vil gå utover de kommunene som allerede har. For vi skal ha likhet for velferd. Det skulle bare mangle. Og vanlige folk bor også i skattesvake kommuner. Takk for meg.